Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi er her med en first impression. Jeg måtte reise meg opp, for jeg orket ikke å stå bøyd på knia. Det vi skal teste i dag er den hårbørsten her. Det var noe jeg fant på en matbutikk i Sverige. Og det er en ting jeg og Guro har hatt lyst til å prøve ganske lenge. Men det her er da Perfect Hair glansbørste. Snapt og lett står det her. Gir glans. Gir volym. Og ikke noe sånne floker. Vi får jo se da. Børsten ser da sånn ut. De røde flekkene her er sånne myke, og så har du da føner og børste i ett, som da skal på en måte gjøre håret slett da mens du føner det. Det er derfor jeg ser ut som en drukna rotte i dag, for jeg kommer nettopp ut av dusjen. Jeg har tatt i sånn heat protectant spray, bare for at vi skal varmebehandle håret, så det vil jeg gjøre. Men noe annet har jeg ikke gjort, jeg har bare håndkletørket det. Så da har allerede begynt å liksom tørke her nede. Ja, så vi får sette i gang. Da setter vi den i kontakta. Ja, det er da step nummer 1 er at man skal sette den i kontakta. Og så skal man holde on-off-knappen inne i 2 sekunder. Og så er det da en sånn vindu der. Her, som viser graden i Celsius. Mhm, 27 grader fikk jeg da. Ja, når han kommer opp til 180 tror jeg, så er han klar. Ja, for nå må han ligge og vente i 3 minutter. Ja. Mens jeg nå bare ordner håret til Guro her, så kan Guro ta oss og gå igjennom hvordan det her skal gjøres. Det står gre gjennom hele håret med Perfect Hair glansbørste. Så ikke veldig detaljert da, med andre ord. Dele så opp hår i mindre seksjoner, børste langsomt gjennom hver seksjon. Ok, så jeg skal først gre gjennom hele, og okay. Så skal vi dele opp senere. Vi tar et halvt hode av gangen, føler jeg. For du kan, når han har kommet opp til 180, så kan du også regulere gradene med helt opp til 196 grader. Det var maksen. Det er sånn pluss- og minus-knapper her, rett under av- og på-knappen. Ja. Så hvis du har lyst på mer varme eller mindre varme, så går det an å regulere det der i hvert fall. Guro har jo ganske tynt hår, egentlig. Yes. Så det er ikke sikkert at jeg trenger å ha det på så veldig varmt for at det her skal funke. Jeg tror vi kan holde oss på 180. Ja. Og det skal jo da gi slett hår også, da. Ja. Det er jo på en måte en av tingene. For det har jo ikke jeg til vanlig. Nei, du ser jo det her. Så ser dere liksom at det har begynt å krølle seg allerede, fordi det har begynt å tørke litt. Det skal jo gi da veldig glansfullt hår, og det skal gi slett hår. Bare ved å bruke den her. Det som jeg merker er tingen da, er på en måte det at det spørs hvor små deler av hår du må ta. For uansett, altså Guro har jo ikke kjempetynt hår. Hun har jo ganske mye hår sånn sett. Men hvis det her er en sånn ting da, for eksempel at du må ta liksom så mye hår i hver ting, så kommer det jo til å ta et halvt år å gjøre. Og da vet jeg ikke om det her er en sånn effektiv måte å gjøre det. Da kan man ikke liksom føne seg og slette det, for hvis det tar kortere tid. Ja. Så jeg er spent på å se hvor lang tid det her tar. Han har begynt å bli litt varm på underflaten her, men det er ikke sånn, altså jeg kan fortsatt holde der. Ja, og du kan fortsatt legge ned på noe uten at det tar fyr, liksom. En som jeg kjenner at jeg er veldig spent på er hvilken del av børsten som blir varm. Så for hvis du liksom grer sånn vanlige børste, om det kommer til å brenne meg i hodebunnen, eller om varmen kommer innimellom taggene der, liksom. Jeg tror det er inni, altså de taggene, nå tar jo jeg på de taggene. Ja, og de er ikke varme. Altså de er jo, jeg merker jo varmen, men det tror jeg er fordi det kommer opp fra børsten, for hvis du holder over der, så merker du at det er varmt. For det merker jeg jo liksom sånn at jeg er litt nervøs for at du skal gre liksom langs hodebunnen min, og ja, men du sier jo ifra hvis du brenner deg da, så men da har jeg jo brent meg allerede. Jeg har ikke tenkt å holde den langs hodet på. Men på tegningen på både esken og på bruksanvisningen, så ser du jo at hun grer seg vanlig. Så hvis det hadde vært sånn at du måtte snu den og ikke gre mot hodebunnen, så hadde det stått på esken. Den er veldig deilig å holde i, det skal han ha. Og så er den, altså han er ganske tung, men han er tung her nede. Så det er en fin balanse på. Og nå ser du jo at håret mitt blir jo bare mer og mer krøllete for hvert sekund som går her. Fordi at det tørker. Da er den på 180, så da setter vi i gang. Da skal vi gre gjennom først. Og så må du si ifra hvis du synes det blir varmt. Var det varmt? Nei, men jeg tror ikke du varnet håret mitt i gang, så jo da. Du hører liksom litt den der pst-greia. Altså det jeg skjønner er hvordan du kan på en måte skulle bruke den på vått hår, fordi at så hvis du holder den nå. Fordi at det er jo liksom det der. Men det er jo det som er hele poenget.
Jo, men det er ikke det, men altså sånn som når du skal slette håret med en, si en sånn slette... Nå vet jeg rett etter. Ja, men husker du ikke det at frisøren våre sa det? At de der veldig dyre slettegreiene kan du jo bruke på hår som fortsatt er litt vått. Ja, ja, for jeg ser liksom ikke for meg at det er bra for håret med tanke på at det freser, liksom. Da bare delte jeg håret til Guro i to sånn at jeg skal få litt bedre oversikt. Men da, med den lille tafsen her, jeg tenkte da at jeg skal prøve ut litt forskjellige tjukkelser på hårmengden, men bare sånn for å få en litt bedre idé om hva. Og da skal den ligge opp. Hva da? Da skal den være sånn. Nei, bra. Vi prøver litt forskjellige veier her. Jeg tror du kunne bare ta vanlig også. Spørsmålet er jo hvor mange ganger man må greie gjennom da. Til det er tørt og slett. Ok. Så det her, jeg ser med en gang at dette kommer til å ta et halvt år. Jeg tar også gre litt i forskjellige retninger, bare sånn at jeg skal komme til alt håret. Nå har jeg glemt å telle hvor mange ganger jeg har gått gjennom håret, men det tror jeg skal gjøre nå neste gang. Ja, er det tørt nå, liksom? Ja, faktisk. I hate to say it, men det funker! Jeg tror jeg skal gå over håret en gang, og så tar jeg altså går over litt. Når jeg har tatt hele den første delen her, så går jeg over en gang til, bare sånn, fordi at... Jeg tok jo mer hår nå. Jeg tok litt mer hår nå. Nå fikk jeg også en litt sånn flatere del, holdt jeg på å si, for jeg tok ikke så samlet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det jeg gjør nå er at jeg bare har samlet det håret jeg tok i stad også, og så greier jeg over en gang ovenifra, og en gang unnifra. Nå tar jeg en ganske stor bit med hår, men det du må gjøre er at du må gre det fra forskjellige vinkler, så gre ovenifra, ta det unnifra, ta det fra siden, sånn at du kommer til alt håret inni den tufsen som du har tatt da. Jeg tror det at hvis du for eksempel har lyst til, hvis ikke du har dårlig tid da, for det her er ikke noe sånn, å nå er jeg dårlig tid, jeg forsover meg greie. Men jeg tror det at hvis du har mulighet, for eksempel hvis du skal bort på kvelden, men du har lyst til å ha slett hår den kvelden, så la håret ditt lufttørke litt, og så kan du gå over med børsten. For det funker det også. Det er litt sånn, jeg synes det var kanskje lettere å få det helt tørt i lengdene enn helt her oppe. Men det er derfor jeg tenkte jeg skulle gå over en gang til etterpå. Da har jeg kommet til luggdelen, som jeg kaller det. På første siden her, så jeg tenkte bare vi skulle ta med det. Guro har ganske dyp sideskill. Så jeg skal nå prøve å ta hele på en gang. Det kan hende jeg må dele den bare opp her, bare for å komme til ordentlig inni her, uten å dra den veldig fremover. For du vil jo ikke nå på en måte drive og dra den for mye den veien, for da legger den seg jo sånn når den er tørr. Og da er det litt vanskelig å komme til helt på toppen her. Guro sa nettopp det at hun hadde aldri i verden hatt tålmodighet til å ta så små deler som jeg har gjort nå da. Hvis hun skulle brukt den her selv. Så Guro kommer nok til å teste det en gang. Og så kan hun heller fortelle dere litt om det i en vlogg eller noe sånt nå. For nå ville vi på en måte gjøre det som er anbefalt da, siden det er en first impression. Vi har vel heller ikke nevnt hvor mye vi betalte for den her. Vi kjøpte den på Eurocash i Sverige for 400 kroner, tror jeg. Ja. Jeg må også si at jeg er veldig nysgjerrig på hvor elektrisk håret mitt kommer til å bli. Fordi når jeg sletter håret med vanlig slettetang, så blir gjerne håret mitt litt sånn elektrisk, for jeg har veldig elektrisk hår. Og en annen ting, ikke bruk en sånn som det her uten å bruke varmebeskyttende spray. Nei. Eller varmebeskyttende produkt, uansett hva det måtte være. Nei, for det her tror jeg nok kan skade fort på håret, for å si det sånn. Da er vi ferdige med første siden, og jeg må si at jeg er mektig imponert og litt overrasket. Her ser du jo litt at det går jo an å bruke den selv også. Man må ikke ha hjelp hver gang. Denne siden her er det litt mindre hår på hos Guro siden. Hun har sideskillen på den andre siden. Så her gidder jeg ikke å dele de to. Men Guro bare hjelper meg med å
holde det håret jeg ikke skal bruke. Nå har jeg tatt en ganske stor bit, for jeg tenkte vi kunne prøve det også. Nå har jo den her fått tørka litt grann ekstra, fordi han nå har på en måte bare ligget og ventet mens vi har holdt på her. I bakhodet her spesielt, så tror jeg det lønner seg å holde børsten den veien opp. Altså, ha den rett, og så gre. For da er det lettere å komme til en så stor bit. For det går med sånne store biter som det her også. Du må bare ta det et par ganger ekstra. En annen ting, ikke hold for nærme her oppe. Prøv å holde litt nede på håndtaket, for det blir varmt. Nå er jeg ferdig med hele håret hennes. Det jeg gjør nå er at jeg skal bare gå over en gang til, bare på toppen sånn her, med børsten, og så anser vi oss selv som ferdig. Og da skrur man av på samme måte som man skrudde på, og man holder den inne. Hva synes du, Guro? Ja, jeg er fornøyd. Hvordan føltes det ut når vi holdt på da? Altså, helt, var det liksom... Helt greit. Ja. Det var ikke noe ubehagelig eller liksom sånne ting? Nei, det var veldig fint. Ja. Så veldig fornøyd med børsten her. Som sagt, hvis jeg skal gjøre det her på meg selv en gang, så kommer jeg ikke til å bruke så lang tid, for at... Altså, vi brukte nå ca. 20 minutter fra vi begynte til vi er ferdig. Og med tanke på at du til vanlig da føner håret og sletter håret, så er det ikke sikkert det tar noe mindre tid, men det tar ikke noe mer tid heller. Håret ble veldig sånn mykt, og altså, det er ikke noe floker da, det er det ikke. Nei. Men det er det ikke når jeg sletter håret heller med vanlig slettetang. Men nei. Så jeg er veldig fornøyd med hvordan denne børsten funker i hvert fall, så den skal absolutt brukes flere ganger. Vi tenkte vi skulle prøve det når, og liksom hvis vi har på en måte tørt hår også en gang, ja, og se hvordan det er å på en måte bare bruke den som en slettetang, rett og slett. Mm. Men det kan vi jo ha i en annen video. Så da vil vi si at dette her var en suksess, for å si det sånn. Det var 400 kroner som var verdt det, i hvert fall. Ja, jeg vet at de her børstene her finnes i mange forskjellige typer og prisklasser. Mm-hmm. Jeg synes vel ikke det er nødvendig å bruke mer enn 400 kroner på den når du får et sånt resultat som det her for 400 kroner. Så da er Guro klar og fin til resten av dagen. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Har dere noe annet dere vil se First Impression på, så legg igjen en kommentar. Husk å abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det! Hei.